tenker på å være med i Guds menighet. Det er jo utrolig sterkt å få lov å være med. Å være med og jobbe i Guds menighet. Det er det vi skal snakke om i dag. Hva er Guds menighet? Det er jo den største under, sa Ronald Fangen. Han skrev en sang for før krigen. Jordens største under, og det er det faktisk, for det er mer skrøpelige mennesker som Gud har utvalgt, ikke sant, til å føre sitt verk fram på jorda. Og egentlig kan vi si det så enkelt at menigheten, det er kroppen til Jesus her på jorda. Hver for oss er vi et lite lem. Arme, ben, øyne. Paulus sier, tenk hvis hele kroppen bare var det eneste stort øye. Jeg synes jeg ser for meg dette er et svært øye med små ben på. Men vi henger sammen. En kropp henger jo sammen, ikke sant? Og så er det et rema-ord for menigheten, Sion. For altså, menigheten på hvert sted, det er en menighet, en kropp. Jesus, altså, vi har den universale kroppen, ikke sant? Alle som er født på ny er jo med i Jesus sin kropp. Men så er det også, på hvert sted, av rent praktiske grunner, så er det en kropp på hvert sted. Hvert lokalt sted. Og det får vi lov å være med i. Jeg synes det er så utrolig, altså, at vi er, altså, dere har ikke utvalgt meg, sier Jesus, men jeg har utvalgt dere. Og bestemt dere til å gå ut og bære frukt. Det er frukt som varer. Så vi er forutbestemt til å gå ut og bære frukt. Og det skal være varig frukt. Halleluja. Men ordet til menigheten sier, det er fra Apostlenes gjerninger 9. Og det siste er vers 31 her. Menigheten hadde nå fred. Menigheten hadde nå fred. Og så kommer det over disse stederne i Israel som det hadde fred, men vi kan si det hadde fred over Listerlandet. Menigheten på Listerlandet hadde fred. Her er hele Judea, Galilea og Samaria. Og så står det, den ble bygd opp og levde i ærefrykt for Herren. Og den vokste, styrket av den hellige ånd. Så det først og fremst hadde menigheten fred, og så ble han bygd opp. En menighet må bygges opp. For det, og så var det å leve i ærefrykt. Altså respekt og ærefrykt og Guds frykt. Respekt og ærefrykt for Gud og for hverandre. For vi er jo på samme kroppen. Og vi er Jesus sin kropp. Halleluja. Og så vokste han. Og hva er vekst? Er det først og fremst kvantitet? Først og fremst er det kvalitet. At hvert menneske vokser til mannsmodenhet. Opp til hodet som er Jesus. Det er det som er vekst, først og fremst. Og så blir folk frelst og blir lagt til, og Gud legger det til menigheten. Og den vokste styrket av den hellige ånd. Og det er den hellige ånd som er vår styrke. Sant? Han styrker oss. Og nå hadde vi nå på torsdag, så gikk vi jo veldig sterkt inn for dette her med styrken du får med å tale i tunge. For det viser seg jo rent fysisk, så er det jo en enorm styrke. Og det har jo så mye å si for den mentale helsa vår. Så det har veldig mange fordeler. Det er klart, alt det Gud gir oss, det har enorme fordeler. Dette er det beste for oss. Spesielt dette med å være glad. For det er det tryggeste for deg, sier Paulus. Vær alltid glad. Og jeg tenkte på, når jeg sa det, og grunnet for det ordet med å være glad, så kom jeg på noen mennesker som jeg kjente, som ikke, de er døde nå da, men som var veldig glad i ungdommen, som visste de gleden totalt, og ble forferdelig triste og deprimerte. Ble de syke, og så døde de. Så det er sånn en styrke i gleden. Jeg sier ikke du vil, er det derfor du vil syke, men det var en følge for de menneskene som jeg kjente i hvert fall. De mistet gleden, ble deprimerte, og så ble de syke. Så gleden i Herren er vår styrke, og det er også det
tryggeste for deg, sier Paulus. Så halleluja. Men vi må begynne med begynnelsen når det gjelder dette her med menighet. Og da går vi til Matteus 24. Nei, Matteus 16 selvfølgelig. Og det er altså denne her åpenbaringen som Peter fikk. Det begynner i vers 13. Da Jesus kom til traktene ved Caesarea Filippi, spurte han disiplene, hvem sier folk at menneskesønnen er? De svarte, noen sier døperen Johannes, andre Elia og andre igjen Jeremia, eller en annen av profetene. Og dere, spurte han, hvem sier dere at jeg er? Da svarte Simon Peter, du er Messias, den levende Guds sønn. Salig er du, Simon, sier Jesus, sønn av Jona, for dette er ikke kjøtt og blod åpenbart deg, men min far i himmelen. Og det sier jeg deg, du er Peter, og det er altså maskulint, halvkjønnsord, Petros heter det på grunnteksten. Du er en liten stein, betyr det. Men på denne klippet vil jeg bygge min kirke, og den klippen her, det er en kjempestor klippe, det er feminint faktisk, Petra. Der vil jeg bygge min kirke, og dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Og dette forstod Peter, han skrev om det i brevet sitt, 2. Peter. Vær selv levende steiner som bygges opp til tempel, hellig tempel for Gud, sier han. Så hver av oss som er født på ny, vi er en levende stein som skal bygges inn i et byggverk. På klippen, Jesus Kristus, Messias, den levende Guds sønn. Og det er klart, for å se det, så må du være født på ny, ikke sant? Og det er kriteriet for å bli født på ny. Du tror i ditt hjerte at Jesus, altså du ser med din munn, Jesus er Herre, og du tror i ditt hjerte at Gud reiste han opp fra de døde. Så du tror at Jesus er Messias, den levende Guds sønn. Og det er den lille klippen, eller lille steinen da. Da blir du det, når du sier det til Herre, ta imot Jesus. Så blir du den lille steinen som skal være med i byggmøtet. For det er tre sånne hovedbilder på menigheten, som Paulus beskriver veldig nøye. Det ene er byggverket, en bolig for Gud i ånden. Og det andre er en kropp. Skal vi konsentrere oss om kroppen i dag. Og det tredje er jo det nydelige bildet at menigheten er en brud som venter på sin brudgom. Jesus er brudgommen, og du har dette kjærlighetsforholdet til Jesus, som bruden venter på brudgommen og venter, ser frem til brudløpet. Og det er klart, gjennom hele Bibelen så har du denne kjærlighetsforholden, og det ender med brudgommen. Altså, Bibelen er flere sider. Bibelen er jo en kjærlighetsfortelling. Det er fortellingen om en far som leter etter en brud til sin sønn. Og det ender med brudet. Og bruden er menigheten. Så det er først og fremst dette nære, intime kjærlighetsforholdet med Jesus. Det er ham hver av oss, ikke sant? Og det er klart at det er jo det hemmeligheten er. Det er der styrken er, og det er der kraften er. Og det er der, ja, det hele fokuserer. Det er kjærlighetsforholdet til Jesus som hver av oss har. Og så er vi sammen en menighet. Og den blir bygd opp etter veldig nøyaktige beskrivelser. Så her så vi altså at dødsrikesporter skal ikke få makt over han eller annet. Så vi behøver ikke være redd for det. For menigheten er en bolig i anden som skal kunngjøre Guds visdom for hvem? For makter og myndigheter i himmelrommet. Det står i Efeserbrevet. Så det er synlig i den åndelige verden. Menigheten er synlig i den åndelige verden. Vi lever jo i en fysisk verden og en usynlig åndelig verden. Usynlig for våre øyne da. Men fysiske øyne. Men av og til får vi et lite glimt, ikke sant? I går så var det en som ringte til meg fortvilet, for hun hadde blitt altså bombardert i sinnet sitt av noe som hun skulle ha gjort som ikke hun hadde gjort.
Og dette her har plaget henne i veldig mange år, og så kom det opp et raseri i meg, altså. Så bare i Jesu navn så jeg denne her lille rotta og tok han i halen, og sånn. Så løsner det for henne, du tenker. Altså et glimt inn i den åndelige verden. Det, jeg hadde ikke liksom forberedt noen ting av dette her, men altså, da blir det der ifra det innerste, ikke sant? Vår ånd, som er innerst i oss. Så, halleluja, så sa jeg, men så må du gå imot selv neste gang du prøver å komme med Guds ord. For det er Guds ord, vet du, som er det som holder alle ting oppe. Absolutt alt. Over alle ting har han satt sitt ord og sitt navn, og til og med sitt ord over sitt navn. I salme 91, tror jeg det står. Nei, 92, må det være. Ja, der rundt det. Så, altså, Guds ord er jo bare så kolossalt. Og vet du hva Jesus sier her? Etter at han sier at dødsrikets porter skal ikke ha makt over den. Jeg vil gi deg himmelrikets nøkler. Det er nøkler til himmelriket. Det du binder på jorden skal være bundet i himmelen, og det du løser på jorden skal være løst i himmelen. Og vet du, den forståelsen som de hadde av det med å løse og binde på den tiden dette ble skrevet, det var det du erklærer for forbudt, det er bundet. Og det du erklærer for tillatt, det er løst. Og så er det klart, det som er tillatt i himmelen, det skal vi tillate her. Men det som er forbudt i himmelen, det skal vi forby her. Det finnes ikke noe vondt i himmelen. Ingen sykdom, ingen synd, ingenting vondt. Så det vil vi heller ikke ha her. Vi hater sykdom, vi hater synd. Gjør vi ikke det? Ja. Vi elsker Jesus, vi elsker frihet, vi elsker helse, vi elsker alt som er godt. Men det vonde vil vi ikke ha noe med. For Jesus har jo vunnet over det hele, ikke sant? Han tok tag i alt sammen på korset, og han stilte de åpenlyst til skue. Han triumferte over makter, myndigheter, denne verdens hersker i dette mørke, ondskapens ånde her i himmelrommet. Alt sammen, hele hierarkiet, vant han over. Men Satan går omkring som en brølende løve, han er fremdeles denne verdens Gud. Ja, forstår du den som kan? Men han har okkupert det nydelige, vakre skaperverket som Gud hadde skapt. Når du leser helt i begynnelsen av skaperverket av Bibelen, så er alt er vakkert. Han gjorde det vakkert alt i sin tid. Og det budet som mennesken fikk, det har han ikke tatt tilbake. Og det, vi skal bare se hva det står her i kapittel 1 i 1. Mosebok. Gud velsignet menneskene etter han hadde skapt ferdig alt sammen, også menneskene. Så velsignet han og sa til dem, vær fruktbare og bli mange. Fyll jorden og legg den under dere. Dere skal råde over alt det jeg har skapt. Og vet du, det har ikke Gud tatt tilbake, men det er det menigheten som skal gjøre i dag. Vær fruktbare og bli mange. Så mange frelst. Det er klart vi må det. Og fyll jorden med mitt rike. Så du har hele tiden denne her kampen. Vi må ta tilbake den okkuperte marken. Og det er det menigheten skal gjøre. Yes. Så hvis vi ser det bildet der, det vi har okkupert og tatt og forført mennesker. Og vi var jo før vi ble frelst, så var vi altså under dette her, den forførelsen av djevelen. Sant? Alle var jo det. Men dere skal, altså, bli mange og fyll jorden og legg den under dere. Ja. Ta tilbake det okkuperte. Dere skal råde. Det er vi som skal råde. Vi er jo kongelige prest, ikke sant? Det er ikke noen hvem som helst, vet du, som er med i menighet. Det er Jesus sin kropp her på jorda. Så vi skal se med respekt på dette.
Og hvis en kropp holder sammen, det er ikke en finger eller en arm som flakser i vildens sky på egen hånd. Det går ikke det, vet du. Vi må holde sammen. Menigheten hadde nå fred. Halleluja. Og du vet, når det er fred innad, så er det ingen som kan få ødelagt noe utenifra. Men er det ikke fred innad, så sier Jesus, et rike eller et hjem eller et hus som ligger i strid med seg selv, kan ikke bli stående. Da faller det, hus etter hus faller, sier han. Så vi vil ha fred, vil vi ikke det? Og hvordan har vi fred? Jo, vi snakker vel om hverandre. Vi tenker vel om hverandre. Og er det noe vi lurer på, så snakker vi til hverandre. Ikke om hverandre. Hvis det er ting som er vondt. Det har sett inn kile, og det ødelegger. For det er ikke alt vi er enige i. Selvfølgelig er det ikke det. Og det er ingen som er perfekte, ingen er fullkomne, så lenge vi er her. Men det går an å snakke med hverandre på en ordentlig måte. Og så gjelder det å være overbærende, vet du. Det er altså noen formaninger. Paulus har jo noen ned gjennom med formaninger. Ikke gjør det og ikke gjør sånn. Men lev det nye livet. Legg av det gamle. Legg av løgnen. Ikke av sannhet med hverandre. Oppmuntre hverandre. Vær overbærende. For det, hvis den ene har noe anklaget den andre, vær der litt overbærende. Og tenk på hvor mye du selv er tilgitt. Så det er klart, altså, i en familie, men når du har barn, så om de er aldri så ulydige, og aldri så du finner på både det ene og det andre, så slutter du ikke å elske dem, vet du. Gjør du det? Nei, du slutter ikke å elske dem, vi er i samme kroppen, i familie. Jesus sier jo til dem med vår storbror, selv om han er hodet og den og kongen og alt dette her, men han er også den første fødte blant mange søsken. Og når vi blir født på ny, så er han vår storebror. Han er den første fødte. Og så er det mange søsken som kommer etter hvert. Og vet du, i verden i dag er det altså 8 milliarder mennesker. Og så ser han hver eneste lille prikk av mennesket. Og jeg synes det illustrerer det så fantastisk. Jesus har vist hvem Gud er. Og Gud er altså, fra himmelen skuer Gud ned, og ser hvert eneste menneske. 8 milliarder, han ser alle. Og fra sin tronstol legger han nøye merke til hva de gjør. Han merker seg alt det de gjør. Går det an? Ja, han har jo til og med telt hodehårene våre. Og så har Jesus vist oss hvem Gud er. Og for eksempel en illustrasjon på det, det var i Lukas 12. Den lille krumbøyde damen, som gikk der dobbelt. Hun bare var der, og så vil Jesus se henne. Sant? Hun gjorde ikke noe av seg. Men Jesus så, og så ropte han henne til seg. Og så sa han, du er løst fra din vannmakt. Og så la han hendene på, og så reiste seg opp. Skulle ikke denne Abrahams datter bli løst fra sin lenke, som Satan har lenket henne med på en sabbat? Når de protesterte, disse her som alltid protesterte på alt mulig den livet. Så han ble så leget. Forferd. Men det er altså, sann er Gud. Jesus har vist oss hvem Gud er. Og han er så personlig. Og det er derfor vi kan ha det personlige brudgomforholdet til ham, ikke sant? Og vet du, Paulus sier det er en stor hemmelighet. Da har han undervist om forholdet mellom mann og hustru i Efeserne 5. Og så ser han, det er en stor hemmelighet. Det er et mysterium. Jeg tenker på Kristus og menigheten. Det samme intime forholdet som en mann og en hustru. Og det samme ordningen i ekteskapet. Jesus er hodet. Og så kommer det ned igjennom det som Gud har satt. Som skal bygge menigheten. For det er Gud som har satt noen til det, noen til det. Det var Jesus som sendte sine gaver. Når han for opp i det høye, etter han hadde vært i det dypeste dyp, jordens dyp, så for han opp, og så satt han seg ved Faderens høyre hånd, og der sitter han i dag. Og så sendte han sine gaver.
Det Efeserne 5, dette her. For å bygge menigheten. Han satt noen til apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til hyrder og lærere. Fem tjenestegaver, som ikke er nådegaver, men det er tjenestegaver som har vokst fram, og som Gud har bare formet i de menneskene som var bestemt til dette. Vi alle så har vi altså en vei som ligger foran oss, som vi skal vandre på, som Gud har gjort ferdig. Han vil lede oss på den rette vei for sitt navns skyld. Og vet du, før vi ble født, så Gud oss i mors mage, og så skrev han opp dagboka. Alle mine dager er skrevet opp i din bok, Gud, før en eneste en av dem er kommet. Hvor mangfoldige dine tanker er for meg, Gud. Vil jeg telle dem, er de flere enn sand. Og om jeg ikke skulle bli ferdig med å telle dem, så våkner jeg opp og sier enda bestemt. Halleluja! Det er salme 139. Er det ikke nydelig? Jeg synes det er fantastisk. Så sånn er Gud. Han har en plan for hvert eneste menneske. Og så er det nåde nok for den oppgaven som akkurat du er bestemt for. Så holder vi oss i den oppgaven der. Så er det ikke grenser for hva Gud kan bruke menneskene til. Det er ingen begrensning, for vi har alle fått den samme Guds tro den dagen vi ble født på ny. Alt ble lagt inn i vårt vann. Hele Guds herlighet. Vi skal komme til ham, sa Jesus. Faderen og jeg skal komme til ham. Kan du tenke? Og det er jo den hellige ånd som flytter inn. Men den hellige ånd tar av det som er Jesus sitt og gir til oss. Og han skal forherlige Jesus. Det er også den hellige ånds oppgave. Og alle har fått det samme. Ja, men skal ikke troen vokse? Det er vårt sinn som må utvide seg. Vi lar det fornye ved at sinnet, lar det forvandle ved at sinnet fornyes. For vi har det samme alle på innsida, men det er på grunn av at vi er begrenset i vårt sinn. Så ta inn Guds ord, og ta det til å leve det, og tale det, og tenk det. Det er så, altså det, jeg kan ikke få presisert det nok. Hvor utrolig viktig Guds ord. For Guds ord er jo Jesus. Ordet var med. Ordet ble menneske. Og tok bolig iblant oss. Og Jesus er Gud. De er ett. Fader, Sønn og Hellig Ånd. Den ene gjør ingenting uten at den andre vet det. Og Jesus sier, gjør ingenting uten å høre fra Faderen. Uten at han sier det til meg. Og den Hellige Ånd tar det fra Jesus og gir det til oss. Ja, er det mystisk dette her? Det er jo ikke det. Så det finnes her. Men la oss utvide vår horisont med å lese Guds ord. Studere det, ta det til oss, tro det, høre det. Ikke kutte vekk noen ting. Det er ikke alt vi forstår. Men stikkevis og delt forstår vi, og så kan vi lære av hverandre. Det er hele tiden så er det noe å lære. Og plutselig når du sitter og leser sånn, så lyser det opp en ord som ikke du har sett før. Du leser 100 ganger før. Så Helligånd tar det fram, og så blir det levende. Og Guds ord er levende. Husker jeg en kinesisk dame som bodde her på Lista for mange år siden, som ble frelst, tok imot Jesus. Og så ble hun så overrasket og begynte å lese Bibelen. For det er helt annerledes enn å lese andre bøker. Og det levde jo. Hun så at det levde. Og det er jo akkurat det de gjør. Guds ord er levende. Virker kraftig, skarpere enn noe tveegget sverd. Det trenger gjennom. Det skjærer gjennom. Er ikke mitt ord som en hammer, sier Gud, som knuser fjell, en slegge som knuser fjell. Guds ord kan knuse fjell. Halleluja. Vi holder på, hammer på, taler ut Guds ord. Og når vi ber, så ber vi ut Guds ord. For da vet vi at vi får det vi vet. Da vet vi i alle fall at vi får det vi ber om. For da er vi enige med Jesus, og enige med Guds ord, enige med Gud. Vi ber ut Guds ord. Halleluja. Det var klippen, var det vi var kommet til. At denne åpenbaringen. Og vet du, dette med menigheten har vært skjult fra evigheter, sier Paulus. Og så var det han som fikk åpenbaringen. Den galne mannen som var, han fnyste av
religiøst hat og skulle drepe alle som var kristne. Alle som var kristne. Og han var enig i mordet på den første martyren, Stefanus. Så det var et sannet hat i den mannen. Og de var jo livredde for han. Men han er da Gud utvelget. På vei til Damaskus, der vi har en brev fra de øverste prestene, at han hadde lov til å dra ut på de kristne, gikk inn i hjemmene de sine, og dro de ut og førte de i lenke videre til Jerusalem. Og på veien her, da hadde han med seg en flokk med folk som skulle hjelpe han da. Så møter Gud han altså så enormt. Jesus bare stoppet han. Han ble stoppet av et kjempe, utrolig sterkt lys. Det var så sterkt at han ble blindet. Og vet Gud, så ingen kan se Gud ut og leve. Men det var, han overlevde, men det var ikke mer heller. Så i 3 dager så lå han bare uten å spise og drikke. Blind. Og så er det at Gud taler til en disippel som heter Ananias. At gå til den og den gata der. For der er det en mann som heter Saulus, som han ber. Han ber. Ja, men han er jo min livredde for seg, Ananias. For han drev jo kristne. Ja, nei, jeg har utvalgt han, sier Gud til han. Og så skal jeg fortelle han alt han må lide for mitt navns skyld. Og gitt om den mannen måtte lide, altså. For det han fikk de der enorme åpenbaringene om menigheten som hadde vært skjult fra evighet av. Og det er klart det var det verste Satan kunne få greie på, at menigheten skulle bli åpenbart. For det er menigheten som er trusselen mot Satan og hans rike. For vi tar tilbake, vi inntar de okkuperte områdene som Satan har tatt. Så hver gang et menneske blir født på ny, så er det mennesket tatt tilbake fra å være okkupert av Satan. Sånn er det. Så det som han måtte gå igjennom, en Satans engel som skulle slå ham på grunn av de høye åpenbaringene, hva sier Gud? Han var jo 3 ganger om å få slippe. Det er nok nåde til å klare deg igjennom, sier Gud. Det er jo helt forferdelig. Jeg kunne bare hjulpet han der litt mer. Men vet du at Paulus skriver det senere? At hittil har dere ikke møtt noen overmenneskelig fristelse. For Gud er nådig. Han vil ikke la hverken fristelsen eller prøvelsen være større enn at dere kan klare det. Og utgangen på den, han gjør hverken fristelsen eller utgangen på den større enn at dere kan klare det. Så hittil så har vi ikke møtt noen fristelse som har tatt liv av oss, eller prøvelse som har tatt liv av oss. Og det var jo på nære nippe med Paulus veldig mange ganger. Jeg vet ikke hvor mange ganger han ble steinet, og da regnet det jo med han var død, ikke sant? Men så var det det at disiplene, de plukket seg rundt ham og så bad, og så reiste han seg opp, og så passerte han videre. Utrolig. Og så, hvor mange ganger fikk han de 39 slagene? Det 40. slaget ville ha drept han. Men så mange ganger hadde han fått disse her slagene. Han ble pisket, han ble forfulgt, han var i havsnød, holdt på å drukne, vet ikke hvor mange ganger. Og så hele tiden var det etter han skulle ta liv av ham. Og så, det verste av alt, at alle forlot ham. Han var alene til slutt, sa han i fengsel alene. Han hadde bare en lille Timoteus. Så, halleluja. Men han gikk igjennom. Og så fikk han skrive det ned, så vi kan lese hva menigheten er. Og få åpenbaring om dette her. Det er spesielt i Efeserbrevet og Korinterbrevet. Det står om dette. En levende stein. Så, vi er levende steiner, er ikke det fint? Og så er vi sånn passet til skåren, sånn at vi passer til hverandre. Kanskje er noe sånn, alle slags kant og knott, vet du. Vi må være skvert. Ja, ordentlig. Men hvis vi ser på mønsterbildet for den første menigheten, der kosmos er nummer 2, vi må se hvordan det egentlig skulle være. For Gud setter sitt stempel på det første som skjer. For det første, Apostlenes gjerninger 2, det er på pinsedagen dette her. Det var jo da menigheten ble født, kan du si. Så den første evangeliske prekenen,
den var altså satt jeg Guds stempel på. 3000 ble frelst, vet du. Altså, snakke nå om resultatet. 3000 ble frelst. Hva skal vi gjøre for å bli frelst? Vi er omvendt der og la dere døpe. Venn om, sier Peter. Og la dere døpe Jesu Kristi navn. Skal dere få tilgivelse for syndene. Og dere skal få den hellige ånden. Og så blir de døpt, alle disse 3000, og tillagt menigheten, står det her. Så den første menigheten var på 3000, den største begynnelse. Og vet du hva de gjør? Ifra vers 42. Trofast holdt de seg til apostlenes lære, og samfunnet, og brødsbrytelsen, og bønnene. De fem er det fire beende, som vi sier. For det første var de jo trofaste. Og det sier jo, står jo i Hebreerbrevet, vi holder oss ikke bort når vår menighet samles, slik noen har som vane. Vi er ikke det. Vi er trofaste. De holdt seg til apostlenes lære, som er jo Guds ord, Bibelen. Det var jo ikke en nyte som hadde skrevet på den tiden, men de hadde den gamle pakt, og så hadde de apostlenes lære. Så de holdt seg trofast til Guds ord, og samfunnet, altså de kaller det for brødresamfunnet. Men vet du, en predikant som sa, når det står brødrene i Bibelen, så er det alltid kvinnelige og mannlige brødre. Så vi er med. Så de holdt seg til samfunnet, holdt seg sammen. Og det er så viktig at vi holder sammen, er det ikke det? At vi hjelper hverandre, trøster hverandre, ber for hverandre, tenker på hverandre. Og brødsbrytelsen, som er nattverden også, som er veldig viktig. For det er det peker til, da forkynner vi Golgata-verket. Jesu død og oppstandelse. Det er jo det det handler om alt sammen. At Jesus døde på korset, tok på seg all vår skyld over all vår skam, all vår sykdom, tok det med seg. Ja, hvor han tok det med seg, det vet jeg ikke. Men i hvert fall så forsvant det. Og Gud reiste han opp igjen tredje dag. Han gikk jo til jordens hjerte, det sa han jo selv. Tre dager og tre nett skal være jordens hjerte, sa han. Og Gud, det var en tredje dag, så reiste Gud han opp. Med den oppstandelseskraften som finnes i oss, som tror den samme kraften, finnes her. Så du vet, en rettferdig menneskes bønn har stor kraft, dynamisk, i sin virkning. Stor kraft. Så vi skal være klar over det, at når vi ber, så er det en stor kraft som blir forløst. Så vi ber konkret, vi ber ikke bare i hytt og vær, liksom, Gud, må du frelse hele verden, liksom. Så det har vært fint hvis de kunne gjøre det, men det er en og en. Et og et menneske. For Gud har gitt oss fri vilje, så ingen vet å komme til Gud av seg selv, det er Gud som er drar. Og når jeg ber for ufrelste, så ber jeg ut dette ordet her. Ingen kan komme seg med, sa Jesus, uten at Faderen drar dem. Og Gud, dra dem til Jesus. Dra dem til Jesus. Og jeg vet en som ble frelst, som sa før hun endelig fikk tatt imot Jesus. Og det dreger seg, det dreger seg, sa hun. Så hun kjente på den dragningen. Og det er altså helt konkret, han drar på menneskene når vi ber for dem. Så det er så viktig å be for det som vi blir minnet på. Og det behøver ikke være de der voldsomt lange religiøse bønnene. Bare Gud, minn. Du må minne på den, med på den. Og faen, må du ta det til Jesus. Eller andre ting som du merker, liksom, hjelp den og den med det og det akkurat nå. For han minner oss på mennesket vi skal be for. Og bønnene, det var det fjerde av disse bønnene. Trofast og holdt de seg til det. Og vet du hva som skjedde da? Da kom det frykt over hver og en. Da kom gudsfrykten. Og den må vi ha. Gudsfrykten. Gud er hellig. Og vi skal være hellige, for han er hellig. Gud, la ditt navn holdes hellig. Første bønnen i Fader vår. Fader, du er vår far, du som er i himmelen. La ditt navn holdes hellig. La gudsfrykten komme. Sånn at ikke vi tør å synde. For vi vil ikke. For
Vi har ærefrykt av Gud. Og så kommer tegn og under, som blir gjort av apostlene, som en følge av dette her. Nå vil vi også gjøre noen under, vil vi ikke det? Mange flere enn det vi har sett. Vi er bare så vidt begynt å se en rygg som blir litt bedre, liksom. For meg. Ja. Og alle som var blitt troende, de holdt sammen. Og så driver de og selger ting, vet du, og at dette her, altså så langt er ikke vi kommet. At de selger alt, og så bare blir de alt fredes. Jeg vet, det var en periode som det var på 80-tallet, som dette her ble prøvd ut, men det gikk jo ikke, vet du, det gjorde ikke det. Disse fellesskaderne. De bodde sammen, og de hadde alt sammen. Men de holdt sammen, og de samlet seg trofast på tempelplassen, og i hjemmene brøt de brødet. Altså nattverden hadde de i hjemmene. Og det har vi jo, det har vi lov til, vet du, det trodde vi ikke vi kunne gjøre før. Men nattverden. Så nå når Kjell har vært borte, så hadde jeg nattverd med, det var på god tid vi er så bare tilfeldig, at en svær forsamling du skulle ha nattverd. Nå tenker jeg jo nattverd ut med deg. Det var så fint. Så, og så spiser de sammen med oppriktig og inderlig glede. Og det var en som sa før, skal vi spise og fryde sammen? Og det er noe med dette her matfellesskapet, og jeg tror det er et bilde på bryllupsmåltid i himmelen. Så vi øver ikke litt på det. For dette her å ha matfellesskap, bordfellesskap, og spise sammen og kose seg, glede seg, det er vi lov til. Og så lovet de Gud, og alle satte pris på dem. Og vet du, hver dag, altså de hadde favør blant menneskene, for de oppførte seg skikkelig, vet du. Så alle satte pris på dem. Og hver dag ble nye mennesker frelst, og Herren la dem til menigheten. Er ikke dette vårt mål? Hver dag mennesker blir frelst, og Gud skal legge dem til menigheten. Halleluja. Så nå må vi ha et større lokale, vet du. For nå har jo menigheten fred. Ikke sant? Vi har begynt det. Og det kommer til å vokse og utvide seg. Halleluja. Er dere med på det? Amen. Så, det var veldig god det jeg hadde. Men det var kanskje ikke så lite. Halleluja. Men altså, ærefrykten for Gud og for menigheten. Ja, ærefrykten for menigheten. Det er Jesus sin kropp her på jorda. Og det er en bygning for Gud i ånden. Og ikke bare menigheten en bygning, men hver av oss er en bolig for Gud. Det er for den hellige ånd. Hver en av oss er et sånt lite bolighus for den hellige ånd. Og derfor så er vi forsiktige hva vi holder på med. Hva vi bruker kroppen til. Ikke sant? Ikke til hva som helst. Og spesielt denne her tunga her. Vi bidder av og til. Og så er det tilgivelse, heldigvis. Halleluja. For det, vi har sagt noe dumt og fjellig. Men når vi vet altså selv at hvor lett det er å si noe galt, så skal vi, da skal vi jammen være litt mer overbærende om noen andre har sagt noe som ikke er helt 100%. Sant? Det går an å få tilgivelse. Det går an å få tilgivelse. For Jesus har allerede tilgivet. All synd, absolutt alt har han tatt. All sykdom, all skam, all vanskelig, all togang. Det er gjort, det er fullbrakt. Jesu verk på Golgata er fullbrakt, og det er gitt til oss. Halleluja. Så vi friser deg, Jesus, vi takker deg, Herre. Takk for Golgata-verket. Takk for blodet ditt som taler i dag, Herre. Takk for ditt blodtale, høyere og bedre enn Abels blod. Abels blod taler om hevn, ditt blod taler om forsoning, Jesus. Om tilgivelse, Herre. Takk deg for ditt blod, Fader, for den kraften som finnes i dette blodet, som kan ta bort synd, Herre. Priser deg, Jesus. Halleluja, vi vil bare love deg og priser deg. Takk deg, Herre. Takk for din godhet. Takk, Jesus, for at du er levende i dag. Du er hodet, og vi er kroppen din her. Så hjelper du oss, Fader. Videre på veien, Herre. Så når vi skal gå rett i denne tida, Fader. Du leder, Fader, på den rette sti for ditt navns skyld, Herre. Du leder oss på de rette stier, Herre. Du leder oss til vann der vi kan finne hvile.
Du led oss i de, du, la oss ligge i de grønne engene, Herre, så vi kan få ny kraft, Herre. Du gir oss ny kraft. Takk i deg, Fader. Uansett om vi går gjennom dødsskyggens dal, så frykter vi fra noe vondt, for du er med oss. Din kjepp og din stav, de trøster oss, Herre. Og du dekker bord for oss, Fader, her på siden, på lista. Like for våre fienders øyne. Du dekker bord for oss, Herre. Og du salver vårt hode med olje, og begeret flyter over deg, overflod i ditt rike, Herre. Takk deg for det, Fader. Prise ditt navn, Jesus. Du er Gud over alle guder. Halleluja, takk deg, Fader. Du er vår Gud. Du er vår Gud. Kan vi ikke prise Jesus? Flere som kan være med og takke Jesus for Golgata. Takk for frelsen. Så bare er vi i bønn. Takk, Jesus, for frelsen. Takk, Herre. Takk til deg, Jesus, at du frelste meg en dag. Takk til deg, Jesus. Takk, Jesus. Ja.